Hei, i dag har vi forret til Verrabotn. For Verrabotn ble fra 1. januar en del av Indre Fosen kommune. Og med det så ble det en kirke til meg, og den heter for Fines kirke. Den ligger oppe på en bakketopp her. Bli med inn og se hvordan den er. Sånn, kom bli med. Her inni er da våpenhuset. Og her har vi mye bilder av en byggekomité og noe av prester som har arbeidet her i Fines kirke. Vi kan gå videre inn og se på en kirke som er ganske rosa innvendig. Bli med og se. Plass til så veldig mye folk, men noen ganger så er det stappefullt inne her med folk også. Og i dag har vi pyntet med flagg og noen greiner. Vi blir med å se videre. Bak alteret er det fine broderte stoler og altertavla. Det er et maleri av Jesus som ber i Getsemane på skjærtorsdag. Nå ser dere litt rundt i kirka. I dag har vi fått besøk av Beate, men det er vel egentlig vi som besøker Beate, for hun bor i Verrabotn. Og Beate, du kan litt om kirka her i dag. Kan du fortelle meg hvor gammel er? Ja, den er 105 år. 105 år? Mm. Men hvorfor er det en kirke akkurat her? Jo, for at folket bodde stort sett med sjøen før i tida, og levde av sjøen. Og da var det litt langt for folket herifra og for å til Vestvik kirka. Og det var ofte styggvær, og på vinteren kan jo det ligge is på fjorden her. Ja. Ja, så det var ikke så enkelt. Og så er det folk som bodde på fjellet og bor der fortsatt, og som soknet til kirka her da. Ja, så det ble lang en vei. Det ble det. Men fikk de penger til å bygge kirka, eller måtte de gjøre mye selv? De gjorde noe mye selv, ja. Hogg tømmer og veldig mange som jobbet. Det henger bilder til dem ute i gangen, dem som var med i komiteen og sånn da. Det er det, vet du. Ja. Ja. Det var stor innsats, ja, for å få til kirk. Men nå er det mange gudstjenester som er i kirka nå? Fem for året. Fem for året? Ja, for på 17. mai har vi brukt og hatt på samfunnshuset. Ja. Så du kan si seks, men fem-seks. Og så vet jeg at det bruker våre fullt i kirka en gang før jul. Ja. Da, hva det er her da? Du tenker på konserten? Ja, jeg tenker på det. Ja, da er det fullt her, ja. Da trenger jo kore litt plass, og så er det noen oppe på galleriet. Og, ja, da er det helt fullt her. Da er det fullt her. Men så vet jeg at du har noe spesielt å vise frem på veggen i kirka her. Skal vi se? Ja, det er en gammel dåpskjole her da, som er fra Buberget. Får vi tatt den, eller får vi ikke gjort det? Jo, det tror jeg skal gå bra. Ja, så vi kan se den. Ja. Den er bare inni en ramme, en glassramme, for å passe på den litt. Men den ser ikke helt ut som dåpskjolene gjør nå. Den er ikke kvit. Nei, men det kan jo hende man får gå etterpå, og faktisk, det vet vi jo ikke. Det vet ikke jeg. Men det var ikke bestandig kvite dåpskjoler før, altså. Nei. Nei, det var ikke jeg. Men jeg lurer på, er kirka malt etter dåpskjolen? Det passer jo så godt. Ja, du skulle kanskje tro det, men jeg tror ikke det. Nei. Jeg tror ikke det.
Men, så den gitt I gave å henge I kirka her. Ja, det den. Ja. Mm. Bort med dåpsplassen her da. Dåpsplassen, ja. Ja. Vet du, vi har med dåpsstokka I dag også. Den med. Og den dåpskjolen ser kanskje litt mer ut som det dåpskjolen dere vant til å se. Den lang, og så den kvit. Kvit mye for at det en farge på renhet. Og så det lengda da, for egentlig så har kjolen trengt å være lengre inn. Hit det var mer lengt nok. Mm. Og så gutta nå bruker dåpskjolen, altså det ikke bare jentene. Nei. Men lengda handler om at når du blir døpt I kirka, når du får vatten tre ganger på høvedet, så blir du døpt I Gud, Fader, Sønn og din Helligånds navn. Og det du får med deg I dåpen, det som jeg snakket om sist, at det et dåpsfrø I hjertet ditt, det skal du vekste inn. Trosfrø. Det skal du vekste inn I. Og når du blir stor, så har du vokset I hele kjolen. Så dåpen med deg hele livet. Ikke bare den handlingen I kirka når du ble døpt, men den vekste deg inn I det, og den med deg hele livet. Derfor dåpskjolen lang. Og når en konfirmant, så passer den akkurat. Når en konfirmant, ja. Konfirmanten kommer med hvite kapper. Det kan minne litt om dåpskjolen. Ja. Men det kan også minne litt om det du holdt på en gang. Ja, den alban. Ja. Den hvite frakken, eller kjolen, eller hva vi skal kalle det, som jeg bruker når jeg I gudstjenester. Ja. Da det en sammenheng. Mm-hmm. Jeg blir så glad når jeg ser deg. Jeg blir så glad når jeg ser deg. Jeg blir så glad når jeg ser deg. Jeg blir så glad, så glad, så glad når jeg ser deg. Det Guds fred jeg vil gi deg. Det Guds fred jeg vil gi deg. Det Guds fred jeg vil gi deg. Det Guds fred, Guds fred, Guds fred jeg vil gi deg. Velkommen til dagens samling. Og siden vi har med Beate, så må vi høre litt mer om hun også. Du, Beate, hva du holder på med til vanlig du egentlig? Jeg gårdbruker da. Det du. Ja. Ja? Og har dere mye dyr, eller? Ja, ganske mange. Ganske mange ja, dyr. Ganske ja, mange dyr. Hvilke dyr har dere da? Kyr. Kyr, ja. Så du melker kyr? Ja, delvis. Delvis? Ja. Men jeg må fortelle at akkurat I dag når vi setter og filmer, så snør det ut. Jeg håper at det ikke snør den dagen dere ser det, men I dag har det snødd mye, og vi midten til mai. Snart 17. mai. Da ikke bare å slippe kyren heller. Nei, det blir ikke ennå. Det blir ikke ennå, nei. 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 Men så gjør du noe annet. Du har noe som heter søndagsskole. Hva ja. Er det? Søndagsskole, vet du. Det har jeg. For da jeg vokste opp I Rissa. Ja. Det var det søndagsskole, vet du. Det var det. Jeg var ja. På søndagsskole. Jeg var til pappaen til Beate. Ja. Mm-hmm. Sånn at søndagsskole har jeg holdt på med nesten hele livet. Ja. Ja. Men så nå driver jeg søndagsskole da på Myran Misjonshus. Jaha. Mm-hmm. Der samles jeg en gang I måneden. En gang I måneden? Ja. Ja. Og mye unger I forskjellige alder, eller? Ja, det ganske stor spredning på alderen. Det det. Ja. Men det fastboende er ikke så fryktelig mange, men det mye barnebarn som besøker besteforeldrene sine I helgen. Så det over 30 unger som registrert. Oi, ja. Det mange unger. Ja, det det. Ja. Har dere, har dere søndagsskole på søndag også, eller? Ja, søndag klokka 11. Søndag klokka 11 det søndagsskole her. Ja. Ja. Men hva gjør på søndagsskolen da? Vi sunger blant annet den sangen som vi sung først nå. Jeg blir Jaha. Så glad når jeg ser deg. Ja. Den bruker vi. Og så forteller vi historier fra Bibelen da. Ja. Vi har en plan på det, så vi har litt fra gamle testamentet. Mm-hmm. Om kong David, for eksempel. Ja, den spennende. Mm. Ja. Ja, og Daniel I løvehula, og ja. Forskjellige, veldig spennende historier fra det ja. Gamle testamentet. Og så har vi fra det nye, da, om den gode hyrde, og Jesus stiller stormen, og alle kjente historiene der. Da. Ja, mm. Og I dag har vi med noe også. Du bruker sånne du også, gjør du det? Bruker skattkista, ja. Den veldig populær. Ja.
Og den veldig trygg. Ja. Ja. Den må vi passe på. Ja. Men skal vi åpne og se hva som nede I dag da? Skal jeg få åpne eller? Ja, gjør det du. Jeg tror det bare blir. Ja, for på søndagsskolen det bestandig ungene som åpner, vet du, så jeg får aldri åpne. Så det. Sånn. Sånn. Ja. Oi. Vi har med I dag. Det var flott. Ja. Ja. Da må nå fortellingen vår I dag handle noe om sjø, tror jeg da. Ja. Mm. Så I dag tror jeg det blir historien om at Jesus stiller stormen. Og hvis det har sett ut I noe, så kan det hende den passer litt godt da. Ja. Ja. Det tror vi den gjør. Ja. Ja. Det startet med at Jesus og vennene hans har vært og snakket med mye folk. Og Jesus var litt klar. For det var så mye folk som var og skulle snakke med den hele tiden. Og det ble litt for mye. Så da bestemte de seg for at de skulle finne en båt og så ro ut på en sjø som heter Genesaretsjøen. Men hvor dere Genesaretsjøen hen? Ja, det I det landet som heter Israel nå da. Da her har du med kart, ja. Jeg har med kart. Ja. Her Israel, sånn som det nå da. Sånn cirka. Her har vi Syria oppi da, det jo veldig kjent. Mm. Ja, og så har vi en sjø her. Der den sjøen du sier, Genesaretsjøen. Der Genesaretsjøen, ja. Så den elven over her da, som det Jordan. Og den havner nede I Dødehavet her, det som veldig salt. Ja. Mm. Men da vet vi at historien her på den sjøen her. Ja. Ja. Mm. Mm. Da vet vi hvor vi hen. Og så satt de seg I båten, og så begynte de å ro ut på sjøen. Det var egentlig en fin sommerdag, tror jeg. Mm. Ja. Men med kvart så begynte det å komme litt bølger. Og så kom det litt større bølger. Jeg har en sang om bølger. Skal vi synge den? Ja. Ja. Her sitter vi og ror I vår lille båt. Sjøen stor, veldig stor, og det kommer bølger. Stor bølge, liten bølge, stor bølge, liten bølge, stor bølge, liten bølge, havet går I bølger. Og så rodde han videre. Og det du var så fint, og Jesus han var litt sliten. Så Jesus han sovnet til bølgene han. Og det lå han I båten og sov. Men med kvart så kom det større og større bølger, og det ble sånn styggvær. Får vi til litt styggværslyd av? Ja, det skal vi få til. Himmelen ble helt svart, og det var så stygg vær. Og disiplene ble så redde. De var jo redde for at båten kunne gå ned. Men, vet du, når jeg ute I båt, da har jeg på meg en sånn en. Ja. Jeg har redningsvest, så ikke jeg fullt så redd. Mm-hmm. Kunne ikke de ha hatt på seg det, da? Men du vet, Margaret, dette var ikke oppfunnet enda. Var ikke noe redningsvest, da? Nei, det var ikke noe redningsvest, da. Da må vi bare kaste bort den her. Kaste bort den. Ja. Nei. Nei, mer og mer. Og de ble reddere og reddere. Og til slutt så roper de. Hjelp meg, Jesus! Vi roper I lag. Ja. Hjelp meg, Jesus! Men Jesus, han bare sov han. Jeg tror vi må prøve å vekke den en gang til. Skal vi? Som vi roper høyre. Ja. 1, 2, 3. Hjelp meg, Jesus! Han søv bare, og nå tror jeg båten går under. Nei, du må skru bort inn. Hjelp oss, Jesus! Stille! Og sjøen ble helt still. Og vinden var helt still. Og det ble fint vær og helt rolig igjen. Og disiplene, de lurer egentlig litt på hvem det var. Han som var så stor og mektig at han fikk sjøen og vind til å bli helt rolig. Men jeg har en sang om båt, jeg. Skal vi prøve den nå?
Er den vanskelig? Nei, den ikke. Nei. Vi kan begynne sånn. Min båt så liten, og havet så stort. Men Jesus har grepet min hånd. Når han styrer båten, da går det så bra. På veien til himmelens land. Når han styrer båten, da går det så bra. På veien til himmelens land. Kjære Jesus, takk for at jeg aldri er alene. Du er jo her. Takk for at jeg kan fortelle deg alt jeg er bekymret eller redd for. Takk for at du ikke syns at noen ting er for lite til å bry seg med. Kjære Jesus, takk for at du tåler at jeg er sint og at jeg klager over ting og roper høyt til deg. Takk for at du tåler at jeg noen gang ikke tror at du finnes. Du er det likevel. Hjelp meg til å stole på deg. Oi, den knakk. Kjære Gud, takk for at du tilgir meg alt det gale jeg gjør mot andre. Takk for at du forstår hvordan jeg har det. Hjelp meg til å bli flinkere til å forstå hvordan andre har det, og gjøre gode ting mot dem. Amen. Men du, Beate, ja. Jeg fant en plakat du har med. Kan ja. Du fortelle litt? Den var så fin. Ser dere den? Hva er det på den egentlig? Det viser det vi snakket om Jesus som stiller stormen. Her ser vi disiplene i båten, og at bølgene slår inn i båten. Og her har de klart å vekke Jesus, da, så han reiser seg opp og sier «Vær stille». Mm. Den er gammel. Den er veldig gammel. Ja. Den er vel mellom 80 og 100 år gammel, tenker jeg. Mm. Da må vi passe på den godt. Ja. Mm. Men nå skal vi starte med avslutningen vår, og da synger vi Kjære Gud sammen. Kjære Gud, jeg har det godt. Takk for alt som jeg har fått. Du er god, du holder av meg. Takk at du går aldri fra meg. Pass på liten og på stor. Gud bevare far og mor og alle barn på jord. Må Gud velsigne deg. Må Gud velsigne deg. Hvert minutt av din tid, hver en dag av ditt liv. Må Gud velsigne deg. Takk for i dag. Neste gang skal vi møtes i en rød kirke da også. Og det er en ikke så veldig gammel kirke, men den bor på en veldig gammel plass. Velkommen dit.